before and calm down. Deep in conversation for Kaiten. Kaiten. Det der går jo kjempebra. Du har vært oppå der, du. Ja, jeg så det. Ja, jeg ble jo bra her. Nå er det total whiteout. Kan ikke se en drit der, ja. Kan ikke se om det går opp eller ned. Ja, fint, nå.